Hallo kjære nerds, og velkommen tilbake til Agrarian Skies med meg, Torus Wold, som alltid. Det har skjedd veldig, veldig, veldig mye siden sist vi spilt. Og nå er det egentlig litt sånn at jeg trenger en liten rydde-episode, rett og slett. Så derfor så tenkte jeg at vi skulle ta så... Jeg tenkte vi skulle ta oss og gå gjennom det og på en måte rydde litt i regn, fordi, ja, så folk ser litt igjen hva som skjer og sånne ting. Jeg har litt lag nå, kjente jeg. Skal vi se her nå da. Hva er det for noe som står på nå? Jeg husker ikke. Ok, problem nummer en er at disken vår begynner å bli full. Jeg har prøvd å gjøre den questen... skal vi se hvis vi tar opp riktig quest. For the hoarding, den her. Da vi skal lage en sånn her 16 megatrillion master dude. Og jeg til og med lager såpass at jeg kan egentlig i teorien craft den. Men jeg ser at et kontinuerlig problem er at jeg har ikke nok... rubber, eller raw plastic. Så det tenkte vi skulle gjøre i dag, det er egentlig at jeg skal prøve meg på å lage en... ble det fullt igjen, ja. Vi skal ha 1K. Vi må nesten lage enda en sånn her kar. Stakkars jævel. Så hvis jeg tar ut de der... Altså, se... Han er helt full. Maskinen nå, så det er jo ikke bra. Skal vi se. Det har også noe med at den autosmeltingen ikke er helt på G. Men det var jo perfekt at jeg fikk plass til den allerede. Jeg legger også merke til at den her er blå. Det er fordi at jeg har nå laget meg en ny super duper engine. Så hvis jeg forteller å legge det her på plass igjen. Det gjorde jeg, vet du. Så hvis vi går og ser her nede. Bapparva, sjekk den motoren der, hæ? Det er ikke rart at det blir fullt overalt. Så, yes. Skal vi se, jeg hadde et problem med at de her autosmelterne mine ikke hadde strøm på et tidspunkt her. Men det ser ut som det går bra. Ok, så vi har en del ting. Jeg skulle nesten ha laget meg... det synes jeg bestandig er like artig. To-do list. Så vi tar et sign. Der, og så gjør vi sånn. Så lager vi oss tre skilt. Og så kan vi lage... Jeg tror vi kan lage 6. Og så kan vi ta ut litt... hvis vi tar ut litt rubber... Vi bruker rubber tree til å lage våre fantastiske, skal vi se. Hvis jeg tar, fence. Det er også litt kult. Rubber fence. Nei, det var en traktor, har du sett? Sånn. Alright. Bort med deg, sånn. Vi ser hvor lang tid det tar, for den der går fullt. Det går ganske så rimelig fort. Så vi skulle egentlig ha satt en lava på den her nå også. Men ja, vi må den export pipes og i det hele tatt. Så kanskje hvis vi tar oss en... Hvis vi tar den. Så går vi ned hit. Vi skal ordne en sånn her lever-ting som gjør at vi kan slå av den her. Men akkurat nå så gjør vi bare sånn. Så setter vi at du skal reagere på den. Og da sopp du. Flott. Du kan bare fortsette å gå, fordi du driver akkurat og lager nok lava, så det er perfekt. Så litt tour, kanskje, det her. Jeg husker ikke om jeg satt opp det før. Det var det samme som vi hadde oppe. En interface over et after redstone furnace, som gjør at jeg kan autosmelte ting, så jeg kan på en måte bestille de her tingene, de her patternene. Du ser hvis jeg tar det, så ser du akkurat det er et pattern. Jeg kan bestille de tingene i datamaskinen, altså craftene på egen hånd. Så jeg har bare satt opp at han også kan craft rubber og sånt her også. Sånn at jeg rett og slett øker litt kapasiteten bare. Og så har jeg laget meg en liten dust crater, for jeg fikk litt problem sist med at jeg hadde litt redstone. Så der borte har jeg da laget et lite system for det. Det tror jeg nå jeg skal ta og koble ned. Rett og slett fordi at denne klokka helt til å henge med i produksjonen sin. Den blir brukt til for mye, rett og slett. Så den skal vi også ta oss og koble ned i dagens episode. Og sist men ikke minst, så har jeg utvidet den der rubberformen. Den må vi også ta oss og gjøre noe med, fordi at den kan ikke være sånn. Fordi rubber er noe vi må ha. Så jeg lurer på om at vi skal ta oss og flytte den ut hit en eller annen plass. Jeg har lyst til å ha en tell engine der, så kanskje hvis vi tar lag på en måte treformen vår borti der.
Jeg har også satt opp, skal vi se her, skal jeg vise dere ganske enkelt lite system, hvis vi bare springer bort hit. Ja, og det rare treet der, chestnut-nugget-treet har åpnet seg, her nå. Her har dere et ganske enkelt system og et ganske godt eksempel på hvordan ME-systemet fungerer. Jeg har her et precision export part, det vil si at den eksporterer spesielle ting. Og det her da altså en zombie brain. Så den tar da, jeg vet ikke om jeg må ha precision egentlig, eller på en måte vanlig export vil ha fungert. Det har jeg tenkt meg om. Så det litt waste of resources. Men den eksporterer da zombie brains inn i denne her lille bøtta, som da tar med et import. Ta bort den her, den ser bare titt ut. Vanlig import buss tar da importerer igjen i systemet. Så basically med en gang jeg legger noen zombie brains inn i systemet, så vil da, her har vi litt souls her og greier. Så vil da den automatisk begynne å craft litt mer dirt. Yes, dirt, I said it. Så, hvis vi skal ta og se her nå, ok, to do listen først. Ok, det her en grunn til at jeg så dårlig på sånn her type spill, egentlig. Skal vi se. Hvis jeg tar bort den, slår på F7-en, så vi ser. Ja, se der ja, hva det regner med. Så trenger jeg ikke noe. Den ble egentlig også automatisert, men den er sånn. Så tar vi og gjør sånn, og så gjør vi sånn. Og så lager vi vår to-do-list oppå her. To-do. Yes. Så har vi en del ting. Så vi skal da ta oss og flytte dustmaskinen. Det det første vi skal gjøre. Og så, hva var det andre vi skal gjøre? Flytt og optimalisere. Oi, sånn. Flytte og optimalisere rubber farm. Alright. Det ser stygt ut når det skrevet sånn her. Og så må vi ordne export av mineraler. Den siste der er det altså det at vi må ordne noen sånne precision export pipes her til den selve byggingen her da. Så vi kan jo ta, hva vi skal starte med nå da. Nå husker jeg at det var redstone som var et problem med siste gang. Så jeg lurer på om at vi skal ta det. Sånn. Nå vil vi se. Det konfineres bra her, ok. Så den der, ja, det er liksom, det går akkurat, ser dere det? Det går akkurat inn ut, men dere ser alle de årsene. Hvis vi søker på broken, sjekk alt det her vi har her da, som må smeltes. Det er jo helt, helt sinnssykt. Så det må vi ta oss og få litt igjen på G. Så jeg tenker, måten vi kan få det på G på, det er for det første, break den der, så ikke den får noe mer lava. Og så trenger vi egentlig ikke å ha noe mer lava, jo, ut her, den maskinen kan få lava. Så hvis vi break den der nå også. Au. Og så må vi ha litt en dirt etter hvert, så vi kan jo godt bare ta det der. Ah, sorry, det der bråk så inn i helse ikke. Så, yes, da er det egentlig bare å begynne å fjerne alt sånne her, som jeg har bygget. Og så skal vi ta oss og flytte, så folk for så vidt også sett hvordan det fungerer. Så, jeg vet ikke om den der. Altså, det her fungerer ikke uansett, så de kan vi bare ta. Hvis dere spør meg hvorfor, så spør jeg dere også. Jeg har ikke peiling på hvorfor akkurat den der ikke fungerer. Men sånn er det. Og ja, ME-kablene, de er ganske dyr, så de kan vi godt prøve å ta litt vare på. Skal vi se. Sånn. Jeg shift-klikk med Crescent Hammer da, for å fjerne det hvis noen er lurt, og så høyre-klikker jeg. Egentlig sånn som alle andre pipes, men det kunne jo hende at noen ikke visste. Sånn, da har vi fjernet hele den. Nå må vi plukke opp de igjen. Skal vi se. Nå skal den få lov å, som sagt, få lov å gjøre seg ferdig. Åja, nei, den vil jo selvsagt ikke gjøre seg ferdig. Fordi jeg fjernet jo nå alt av pipes. Ok. Whatever. Vi tar med oss alle klikker og alt mulig rart. Oi. Får vi med oss alt? Dette er jo litt viktig at vi får med oss egentlig den tanken. Åh, hjelp. Åh, monster-legg her nå. Sånn. Vi bare, åh, herregud. My poor computer! Ok. Da får vi spreng litt fram tilbake, da. Skal vi se. Oi, hei.
Hei, ho, nå er det jul igjen. Nå vet jeg ikke om hva som egentlig er best. Her skal vi se. Inn med den her. Jeg prøver å slenge inn alt, og så ser vi hva som skjer her nå. Sånn at jeg får med meg alt. Tar inn den, så blir den automatisk kommet til jord. Og det er fullt igjen nå. Du kødde med meg. Ja, den kødde med meg. Det har ikke fullt eller kød. Ok. Sånn. Mat trenger vi, den trenger vi. Den her, det var jo egentlig litt lettere på. Og så skal vi bygge noe. Ok, sweet. Ok, sweet, sweet, sweet. Ok, tilbake. Plukk opp resten. Og så sinna. Sinnapina, som man sier, bruker å si. Vi ser. Jeg tror jeg får med meg ganske mye her nå, skal vi se. Sånn. Som vi ser, så er det litt av et system. Og det er også litt grunn til at jeg hater å bygge det inne sånn her, fordi det tar bare lengre tid når jeg skal fjerne det. For at jeg må jo fjerne på et eller annet tidspunkt. Sånn er det bare. Jeg klarer ikke å holde meg til en ting. OCD-en tar helt over. Skal vi se. Jeg tenker at dette brukte jeg liksom en god time på, eller sånn da, for å få i orden, og så nå skal jeg bare liksom rive det ned igjen. Det er litt sånn det går. Ah, jeg må få en sound muffler her borte, fordi... Nei, de her måtte jeg bruke med denne. Fordi bråk så inn i helsikket i de gutta boysen borte hjørnet der. Det er da monsterfarmen min for de som ikke har fått det med seg. Sånn, nå skal lavaproduksjonen være ok der borte i hvert fall. Tar vi bort alt det her. Ikke noe vits at det går en omvei. Sånn. Blup, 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 blup. Den trenger vi ikke. Og jeg trenger jo ikke den her lenger. Den kista med alt det der. Og jeg har ikke lyst til å break den, men jeg må vel gjøre det. Skal vi se. Det første skal vi bort med den der. Og så bare gjør vi sånn. Så kan vi egentlig bare utvide litt plattformen, tenker jeg. Når vi likevel har så mye cobblestone, og vi har vår lille Builders One. Her har jeg også kuket litt igjen til, så den kan vi bare kverk. Det var noen mob essence jeg hadde fikset. Eller prøvde å ta det ut. For det var et quest å ta ut noe crescent oil, eller hva det heter for da? Sludge! Sludge var det. Ikke crescent oil. Så det vet jeg ikke helt hva jeg brukte eller foreløpig, men det var i hvert fall et quest å ta ut litt igjen sludge, så da gjorde jeg det. Så da kan vi egentlig bare utvide det her da, kan vi ikke bare det? Det går jo som bare hak og møk det, da får vi brukt opp litt cobblestone også. Sånn. Ser vi sånn, ser vi sånn. Der var det også nå. Så da har vi utvidet det. Så var det å holde seg til to-do-listen. Ok, hvor langt er vi kommet? 13 minutter, ok. Jeg vet ikke hva dere synes om at de siste episoderne har blitt litt sånn lenge, men jeg føler liksom at det er litt... ja, som jeg har snakket om før, jeg har litt driven nå da. Så jeg synes det er litt artig å holde på med. Så derfor så går det litt... det går litt unna der, for å si sånn. Og da rett og slett... Jeg blir rett og slett revet med. Det er det som er... Hva man skal si... problemet i gåsetegn. Så jeg vet ikke om det er noe problem egentlig at jeg blir revet med og at jeg synes det er artig å spille. Forhåpentligvis synes jo bare dere det er artig på samme måte som jeg synes det er artig. Så. Ja, det kan dere jo for så vidt gjerne legge en liten kommentar på om dere synes det er greit at episoden er så lang, eller er det bare tull. Vil dere heller at det skal være hyppige episoder. Nå har vi tross alt to ganger i uka da. Så jeg vet ikke hva. Det er sikkert nok. Det er sikkert nok Torus Fold som får å hoppe rundt omkring og hoppe og sprette og bruke opp energien sin. Skal vi se. Der, og så der kan vi plassere en, og der, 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 og en. Der måtte vi jo selvsagt ha en. Så det er liksom ikke noe mønster i de lysene mine heller, så det er jo fantastisk. Men... Så det er liksom spørsmålet nå, skal jeg fylle den? Nå fyller jeg jo strengt at den der datamaskinen min. Jeg lurer på om jeg skal prøve å lage en sånn her reliever som er litt kult. Kan jeg få visst dere det også? Så der klarte jeg faktisk å bruke opp alt. Har du sett? Flink jeg. Sånn at jeg fikk et skikkelig dårlig mønster nå også. Men nå begynner vi å få plass her. Hæ? Tenk det at vi startet der oppe med ingenting egentlig.
Ok, jeg kjenner jo at det var smart med den der to-do-listen. Fix dustmaskinen, ja, det var det jeg skulle gjøre. For da kan jeg jo bare... Tommy, altså, den der trenger vi, det trenger vi. Det trenger vi ikke, den trenger vi ikke, den trenger vi ikke, den og den og den, og den trenger vi ikke. Clickeren kan vi gå og ha, den kan vi gå og ha. Vi trenger kanskje noen building blocks, kan vi lurt. Tippegg. Ja. Ja, så trenger jeg ME cable. Så her, en hel stack har jeg nå. Her er en import. Basic import bus. Fantastisk, det er akkurat det jeg skal ha. Wow, jeg har fem av de. Jeg trenger bare en. Og så må jeg ha den her... Hva heter den? Den heter... Herregud, hva den lille fikkanten heter? Jesus Christ. Når jeg likevel hadde den, så kan jeg bruke den. Herregud da, hvor har jeg vært den? Vacuum hopper var det. Hvorfor ingen som sa det i kommentarfeltet? Herregud, jeg stod her og ventet. Skal vi se. Ok, jeg har med den, jeg har med den. Pulverizers. De glemte jeg. Pulverizers. 6 stykk, yes. Basic import, og så må vi ha en... Vi må jo ha export. Precision export... Basic export pipe. Nei, det kunne jeg ikke lage. Men... Kan jeg kan jo craft ME interface. Hvis jeg lager meg to av de. Skal vi se om man klarer å crafte. Dette er fantastisk artig å se på. Ja, ok, der var det rubber igjen. Det er tydelig at vi må få fiksa det. Så det han egentlig gjør nå, nå driver han og smelter rubber. Eller for å få den der rubber, whatever. Og så nå crafter han de. Så nå har han craftet det. Nå setter han og venter på at denne skal smeltes ferdig. Og nå var den ferdig smeltet. Tada! Det gikk fortere enn jeg klarte. Det gikk fortere enn jeg klarte å snakke om den en gang. Skal vi se. En, to. Nice. Nice. Ok. Nå hopper vi ned her. Hvor vi skal ha den maskinen nå? Jeg liker at det er litt sånn god plass her nå da. Så kanskje... Hvis vi tar... hvis vi tar... Vi må ta den nesten helt her ute da. Sånn at jeg har litt å gå på der fremme. Ok. Skal vi se. De her skal vi prøve å få det her til å være 100% ME da. Det kan vi jo for så vidt prøve på. Men vi må ha samme setupen i hvert fall. Så hvis vi tar det der egentlig. Så det stod veldig ved. Så vi tar en klikker der, og så tar vi en klikker der, og en der, og en der, og en der, og der. Og så tar vi en hopper. Nei, sivve det der. Så gjør vi sånn. Fjerner vi alle importmulighetene i første omgang. Sånn. Og så ser vi at de her skal ha en import på toppen. Og så setter vi våre fantastiske tårn av pulverizers. Jeg kan sette det her mens jeg klarer å se det på andre siden. Det er litt greit. Og hopper shift. Yes. Så bort med deg. Bort med deg. Bort med deg. Bort med deg. Og bort med deg. Ok. Jeg tror kanskje jeg kom på et annet design egentlig. Er vi alle sammen enige i det designet her? Jeg tror jeg hadde tenkt på om at jeg skulle ha hatt... begynte jeg å regne, altså. Hvis jeg har en, hvis jeg har at de står der... Nå tenker jeg høyt igjen, by the way. Jeg tror faktisk jeg har lyst til det i stedet. Ok, bear with me, people. Et design som kanskje er litt penere å se på. Hvis jeg gjør sånn... Da kan vi også ha vacuumhopper i midten. Ja, det tror jeg blir bra. For at jeg har jo OCD Delight, Deluxe, Delight, whatever. Som sikkert veldig mange vet. Eller som dere sikkert har fått med dere nå. Husk det. Nei! Nå snudde den også, gjør ikke det? Ah, dammit.
nu ska den vara riktig. Där ja. Sånn. Och så har vi en in där. Så bara fjärna det här för att jag syns det är styggt. Så tar vi in blodan på toppen. Så här ute, nu blir det lite bättre design för då kan vi ha sån. Så kan vi ha sån, sån. Hopp. Okej. Okay. För att då tänkte jag att vi kunde ha och det är lava i den ena eller det. Okej. Okay. För att tänkte vi kunde ha det sån över kolonner. Nej. Jag shift klickar. Kom igen. Där ja. Sån, då har vi ström och så har vi någon connector. Så det kul mönster här då. Var inte det helt rått bortsett från att jag kuckade till så var det ganska rått. Ganska kul mönster. Sätter en där, tar vi en där, tar vi en där så får vi då ström till sammen. Eller ja, det är också mycket ström igen då. Och så den här då som jag skulle ha då på där på ett eller annat vis. Yes. Yes, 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 yes. Så då kan vi då få lava dit ett på en eller annen måte. Yes. Okej. Okay. Så startar vi här borta. Så det som är du får då something something som då ska exporteras ner så det som ska rulla ner. Som. Du också. Du ska också sända allt samman ner. Det var sånn jeg hadde sett opp på den andre plassen. Så hadde jeg også sett opp at det som blir til overs, det vil si når du, det kan vi se på etterpå, men ja, når du i teorien da tar og driver og kjører på her, så får du også et visst antall med sand og litt sånne ting også. Sånn at vi da kunne få sånne ting inn i maskina etter hvert også. Limestone og i hele tatt. Driver og kjører på her. Vi burde ordne det der etterpå, egentlig ganske kjapt. Tar med oss et par stacks her nå, så vi kan bygge litt. Eller vet du hva? Ellers tar vi med litt limestone. Fordi det kan jeg liksom bruke til å bygge med, fordi jeg får ikke brukt det på noe annet. Så det er litt dumt. Så da kan vi få den til å stå der, der og der. Og der. Så kan vi forsøke å ta ut den. Ups. Og så kan vi ha... Der, der, åh! Det her ble ikke så verst. Det ble et ganske fint design. Jeg må bare passe på at ikke mørten plass. Det ble et ganske fint design det der. Og så kan vi ha vacuum hopper i meten. Som vi da driver og importerer ifra. Basic import, ja. Sånn. Og den må vi da selvsagt ta på toppen. Og så må vi skrive et eller annet jibber jabber så vi finner frem her. Og så ender vi den som på toppen. Sånn. Ny deli. Hæ? Så liker jeg egentlig å på en måte lukke igjen så ikke jeg plukker opp ting da. Men den også. De her har faktisk fått strøm nå. Så jeg vet ikke hvem av de som har lava igjen. Noen av de var det i hvert fall. Så det betyr at hvis jeg går og henter meg en stack nå og prøver, så kan vi ta oss og prøve ut systemet litt innan. Ta med meg en stack. Bom, bom. Spis litt brød. Nam, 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 nam. Skal vi se. Her, hvis vi tar halve stekken der, og halve stekken, nei. Sånn. Nå skal vi starte. Så da får du en gravel. Og det var da det var snakk om at ut her, av og til, jeg husker ikke om det var på første ledd, kanskje bare var på andre ledd. Men nå trekker den ikke ned. Nei, stemmer, for vi må ha blå opp på de her. Blå opp, og blå opp, og blå opp. Det må vi forsøke å ta på toppen av. Blå opp, og blå opp, sånn. Så da går det ned dit. Her får vi ikke noe overskudd. Det er kanskje bare her nede vi får overskudden jeg tenker meg om. Overskuddet vil si at du har en viss sjanse til å få et eller annet her. Jeg tror det er sand man kan få. Hopper ned i gang. Så da burde vi egentlig bare koble den på med en gang. Hvis vi tar og gjør sånn. Er det nok høyt liksom? Jeg vil unngå at det blir for mye sånn her støgg kabling, men her ser det ut som vi får en liten sånn støgg igjen. Det er ikke det verste i verden, men kunne vært finere. Skal jeg glemme det? Den her. Den kunne vi egentlig bare hatt sånn. Og sånn. Da blir det finere her. Altså, ikke akkurat nå. Men sånn. Er det tydelig at jeg jobber som designer liksom? Det er vanskelig å se.
synes dere. Der forsvinner ting, vet du. Sånn, nydelig. Sånn. Og de der skal fremdeles fungere. Nice. Nice, nice, nice. Ok, så da var neste steg at jeg hopper på den her. Og så skulle vi ha export pipes der. Og de, det jo standard export pipes, så man kan ikke bare export random ting. Det går ikke. Så derfor så må vi ha litt cobblestone. Har vi noe igjen? Vi hadde akkurat den igjen. Nå stengte jeg meg selv ned fra mitt eget design her. Sånn. Jeg skal fremdeles ha den her. Nei, nå tok hopperen den. Dammit. Nå er jeg fri. Der, vet du, der var det faktisk litt, litt sand. Så vi må ha et par import pipes i hvert fall, for å få sand tilbake i systemet. Vi tar en halv stack der. Ja, du er tom, det skjønner jeg godt. Var det her egentlig litt kult? Sånn. Da skal de i teorien fungere. Og så kunne vi jo ha gjort noe sånn her, så at jeg slipper opp. Oi, så at jeg slipper å plukke opp ting hele tiden. Så kan det være vårt simple, simple design med noe torches på toppen her. Boop. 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 Ja, det var nok booping. Jeg trenger egentlig ikke der. Det bare skaper problemer, tror jeg. Sånn. Så lenge jeg slipper å plukke opp ting nå, så er jeg fornøyd. Så er da neste steg her nå. Skal vi se. Nå er jeg usikker. Kommer lavaen til å gå her ut? Skal vi se. Jeg har lyst til å ha et MI. Vi er allerede på overtid, men jeg har lyst til å gjøre den her ferdig i dag, så vi kan gjøre på en måte allerede fjerne den første to-do-en vår. To-do. Skal vi se. Hva det heter? Det heter fluid. Export. Jeg har ingen av de, har jeg vel. Nei, skal vi se. Precision export. Hvis vi skriver export her nå. Jeg hadde ikke laget det, nei. Jeg skulle egentlig bare lage et mønster for meg en gang, jeg tenkte noe. Oi, ups, han. Skal vi se her nå da. Where are my patterns? Her, vet du. Precision. Export bus. Precision export bus. Det er da med en basic. Så vi gjør sånn, og så encode vi den. Så vi gjør sånn, og så ser vi ut en basic, present sånn. Blir en sånn. Så skal jeg nå kun, skal vi se, kabler og sånt, det kan vi ha her nede. Så at jeg ser, så det er bare så lett, sånn at jeg skal lettere se de. Det er basic, og det er advanced. Ok. Ok, ok, ok. Ja, det ser riktig ut det. Ja. Her ser dere alle de elementene, by the way, som kreves for å lage denne storagen der. Så da kan vi prøve å lage et fluid export ved at jeg går hit, og så skriver jeg export. Oi. Precision export. Lag 1, er du snill. Han driver jobb. Skal vi se om han får med seg alt. Oi, det var mange elementer. Skal vi se, det skal ikke være noe som er missing. 2, 1. Kom igjen. Jobba på, jobba på. Dette burde jeg jo egentlig ha gjort mer ut av, altså det at jeg har raw plastic klar. For det er ikke noe vits at, at de der skal drive og jobbe som, ja, som hakka møkk. Cancel jeg jobben nå? Neida, ok, jeg gjorde det. Det er jeg som tror det. Så når du crafter en basic processor, skal jeg gjøre i hvert fall. Ok, vi venter i spenning. Har vi nok rubber?
Nei, det har vi ikke. Dere ser jeg nå at han driver og lager flere og flere nå. Og sånn her står det jo da, i evigheten. Når jeg driver på med det der andre greiene, skal vi se, rubber. Hvor mye har vi her da? Ja, vi har jo liksom en hel stack her, skal vi se. Så jeg kan ta seg hjelp til litt i den her. For at jeg gjør sånn, og så gjør jeg sånn. Vi har dit, så har jeg halve stacken der. Halve stacken der. Og så tar vi ut litt i den coal. Oi, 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 vi har masse coal. Eller køl. Vi har mye køl. Det har vi. Så har vi 6 igjen der. Jeg kan sikkert ta den til den. Men da, mens den gjør det, så kan vi gå og se hva som skjer, for at nå driver da den maskinen, jeg har sikkert snakket om det før, vi kan ta den igjen til. Det er bestemt lurt å gjenta sånne ting, for det kommer folk til og fra episoden. Så vi kan ta oss og avslutte i dag. Denne skal bare gjøre seg ferdig med det. Så det jeg egentlig skulle gjøre etterpå, det var egentlig bare å montere sånn at jeg fikk lava inn i den generatoren her. Det var det som var planen. Men, ja, for å se da om det... altså det som skjer der oppe nå, det er at en say til M-interface er at ok, jeg ser at du kan lage rubber, eller raw plastic da, eller rubber bra fra raw rubber, og du kan lage da en plastic fra rubber. Skal vi se hva han gjør her da. Her tar han da inn en rubber bar, og produserer raw plastic, og så importerer han det tilbake inn i systemet igjen. Så sånn vet maskinen da at ok, her kan jeg liksom få da raw plastic. Og det er egentlig det som skjer hele tiden her nå. Den går frem og tilbake, og driver og lager. Den var ferdig, den var også ferdig. Da er det bare en her som driver og jobb. Det var en interessant ting. Kanskje at du driver og... Nei, ok, den bruker den som er ledig. Sånn, og så skal den jobbe videre. Nå er enda mer rå plastikk. Så dere skjønner at det er mye rå plastikk som jeg må fikse etter hvert her. De her rørene her, hvorfor var de så stygge? Var det for å unngå den der, kanskje? Det var det helt sikkert. Men du kan jo i hvert fall gå sånn. Sånn. Mye finere. fungerer det her systemet enda? Ja, ser sånn ut. Og her borte så driver den og kjører på som hakka møkk. Ser sånn ut. Ja, den får en ting hele tiden. Så i neste episode så tror vi må få den da, sånn at ikke den maskinen går full hele tiden. For det er jo strengt at det den gjør nå, med shite, rett og slett. For nå tror jeg vi har fikset det her lava-problemet vårt her borte. Og så skal vi utvide den her trefarmen vår, så kanskje få den til å være automatisk, så vi får plastikken inn da. For det er ikke noe vits at den står her borte og produserer masse tre og dritt, og så må jeg gå hit etter å hente... plastikken som jeg egentlig må gjøre noe, for at vi trenger det faktisk veldig sort. Veldig, veldig sort. Så, ja. Tusen takk for at du så på nok en gang her på Torsvold Gamer Agrarian Skies. Så ses vi i neste episode. Ha det bra!